Det er ikke så mange som driver med pelsdyr i Oslo. Men mange av dem som bruker pels bor her. Derfor er det ikke uten videre så lett for oss å bekjempe pelsdyrnæringen. Men når dyrene lever som i konsentrasjonsleire, blir schizofrene og spiser på hverandre, så må det jo være slutt. Og her står jeg nå, på trygg grunn, arm i arm med Brigitte Bardot, i min motstand mot å plage pelsdyr. Den aller minste stillingsbrøken jeg har hørt om, hørte jeg om i går, på Ryenhjemmet, 6%. Hun som fortalte det, sier selvsagt hun ønsker full stilling, og hun tar alle de ekstra vaktene hun kan få. Men hun bestemmer ikke selv. Og avtalte vakter blir avlyst. Dette er ikke trygghet. Det er ingenting i veien med deltid og fleksibilitet når det er valgfritt. Men det kan ikke være sånn at det er arbeidsgiver som bestemmer, og arbeidstaker som skal adlyde. Det har Arbeiderpartiet aldri ment. Vi diskuterer alltid sykehusene og hvordan de skal organiseres. For tiden er de foretak. Jeg har tenkt at kanskje det ikke hadde vært så dumt å organisere dem som sykehus. Måten vi snakker på røper hvordan vi tenker. Et foretak er en økonomisk virksomhet som skal ha orden på kontoret. Et sykehus behandler syke mennesker og må ha trygghet på hvert rom. Og må ha nærhet. Jeg tror ikke det er så lurt med 5-6 lag med styrer og direktører mellom helseministeren som er ansvarlig, og fru Gunnarsen på post 3 som ligger og gruer seg til å bli operert. På forrige landsmøte kom jeg litt uforvarende inn i tannhelsedebatten, og det endte med at jeg måtte synge Karius og Baktus-sangen på TV 2. Når jeg nå ser tilbake, så var jo dette egentlig det eneste som kom ut av det strålende tannhelsevedtaket for 2 år siden. Dette er en forsømmelse som må tas igjen. Landsmøtet i Arbeiderpartiet er aldri så besluttsomme som når det likevel vedtar noe ledelsen har sagt at det helst ikke vil. Arbeiderpartiets landsmøte er på sitt beste både når vi slutter opp om program og ledelse, og når vi gir gode råd og gjør selvstendige vedtak. De som jobber i kommersielle sykehjem er like omsorgsfulle som andre omsorgsarbeidere. Men det er en viktig forskjell mellom kommersielle og kommunale sykehjem. De kommunale har bare ett formål, omsorg. De kommersielle har 2, omsorg og fortjeneste. Der kommunale institusjoner skal holde budsjettet, der skal de kommersielle ha fortjeneste. Det er ikke noe galt i det, fortjeneste er selve logikken. Ja, da tar litt tiden ute. Men har jo klappet så mye underveis. Ja, det blir minus det. Jeg har bare en liten greie igjen. Fortjeneste er selve logikken i kommersiell virksomhet. Vi må gi alle den samme mulighet, så Rune...